Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn Norvin, og i dag så tilbake med Survivor tirsdag. Det selvfølgelig tirsdag, og vi spiller på mappet Isa de Rosa. Og vi skal rett og slett bare springe til en liten chest right her nå. Skal vi se om jeg fikk det droppene der, får jeg til å skrive chatten her nå? Ja, får jeg, ok. Jeg vet ikke hva som skjedde der, men jeg tror det var en liten lag. En liten minor lag. Oi shit, nå droppet jeg svertet mitt, det var ikke meningen. Der fikk jeg droppet noe, ok. Ok, han der, ok, han der er gøy. Han der er gøy. Ok, vi tar han der, vi tar han der. Kom igjen, vi tar han. Kom igjen. Au, ok. Vi tar han. Nice, da vet Gil. Du springer over dit, du, ja. Ok, vet du, vi må få tak i han der, altså. Vi må få tak i han. Han der har så mye gear. Vi må rett og slett bare føtte han. Herregud, han der har så mye bra gear at vi må rett og slett bare ta den. Sikkert så kommer jeg til å angre på slutten av matchen når han sikkert kommer til å ta meg. For det er alltid sånn, vet du, for at når jeg starter å føre til folk, så begynner jeg å angre, vet du, at jeg ikke tok dem, for at de tok meg til slutt, da. Jeg vet ikke, så det er en sånn ting jeg alltid tenker over. Ok, så skal vi se nå. Jeg begynner å nærme han. Jeg nærmer han veldig masse nå. Han var langt bak meg før. Kommer jeg under dem her. Så kommer jeg litt igjen fort i alle fall. Litt rønn, ja. Ja, der forsinket han der litt rønn, ja. Skal vi se nå. Nei, nå må du passe deg. Ok, sånn. Der tok vi en igjen. Og nesten andre igjen. Åh, det var nesten det. Jeg tror det var så litt liv han hadde igjen, altså. Åh, det var nærmere, altså. Det tror jeg var kjempenærmere at vi tok igjen. Åh, ok, vet du, vi får joine en nytt game. Alright, så vi er tilbake på en ny runde. Det er Soar Games 7 stille på. Så jeg springer meg til midten, tar med maten jeg får her. Ok, det var ingenting bra her, så vet du, jeg tror jeg bare springer rett og slett. Jeg feg ut. Jeg tør ikke å være her noe lenger. Jeg springer bare. Vi springer bort til Gamlebyen. Eller det er vel Gamlebyen der heter, ikke ja? Jo, det er vel det. Ok, skal vi se nå. Vi fikk i alle fall en øks. Det er positivt. Det er veldig bra at vi fikk en øks i alle fall, for da har vi i alle fall et kampvåpen. Vi har i alle fall et våpen. Ja. Fikk også boots, og så kommer det en liten rakkerfant bak oss. Swampstar. Så, vi skal opp hit, og så skal vi hente Tower 2-en som er øverst her. Før noen andre tar den. Golden chestplate. Bedre enn ingen medicine. Og fortsatt en ny øks, som vi selvfølgelig ikke trenger. Jeg trenger ikke øksa, altså jeg skal ikke hogge noen trær. Jeg trenger fortsatt ikke noen øksa. Skal fortsatt ikke hogge noen trær. Men det vil jeg kanskje ikke gjøre på. Ok, MLG Pro. Og nå, Neyland, kjempebra. MLG Pro. Har det hørt å si MLG Pro her. Ja, vi får egentlig bare fortsette fremover. Fortsett fremover mot den dammen som er oppe der, uten å ta så veldig mye damage. Vi kommer oss ned i alle fall, trygt. Så det er bra. Det er bra. Så da tenker jeg vi egentlig bare å springe bortover mot dammen. Eller mot denne challengen her. Her har vi Swampster. Som jeg skal se om vi får noe putt opp med noen flammer eller noe sånt, hvis den ikke har noen bra gear. Skal vi se om den ser oss. Ok, sånn. Der. Ah, ok. Kom igjen nå da. Nei, vet du, nå. Kom igjen da. Herregud. Han stikker av, altså. Jeg tror han har merket at det er jeg, med andre ord. Det tror jeg. Skal vi se, må vi hver eneste gang slutte å springe også? Aha, ok, så vi må, altså. Ok. Du brenner, ikke? Ok. Du selvfølgelig, du gir meg sikkert, ja. Du gir meg sikkert. Du gir meg helt sikkert. Og det gjør du, selvfølgelig. Det gjør du selvfølgelig. Det er artig å spille med folk som er så gode, altså. Det er dritartig. Ja, det er kjempeartig. Og så har vi meg da, som er forferdelig dårlig. Ja. Sånn går det de dagene. Ja. Alright, så tilbake på den tredje runden, og forhåpentligvis så går det enda bedre i runden her. Jeg håper i alle fall det er på det sterkeste.
Skal vi se her nå, får vi bare mat som vanlig. Ok, vi får få en lengis her. Så vi tar oss og stikker vi. Bortom hit, skal vi se om vi kanskje vi kan i alle fall prøve, ikke få layback her nå. Der da, thank you very much. Skal vi prøve i alle fall å komme oss nye bare. Åh, steike, herregud. Jesus. Skal prøve i alle fall å komme til Ironsverdet før de andre gjør det. Men der er den, oi, ei, du, gi deg. Gi deg. Nei, men slutt da. Slutt, slutt. Slutt, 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 slutt. Slutt. Vi skal i alle fall komme opp hit nå, vi skal i alle fall komme opp hit. For jeg vil ikke, jeg skal ha, jeg vil ha bra ting. Jeg vil ha det bra ting jeg har opp her. Så nå må de må gi seg. Ok, ok, kom igjen nå. Vi går opp på ristjulet, vi tar på avleggingsen, selv om vi ikke har sverd. Det går helt fint først. Det går veldig fint. Ok, så det ser ikke ut som det var veldig mye bra ting oppe i Paris-hjulet. Så derfor går jeg ned om her. Her ser jeg at det var et sverd til, men jeg skal bytte ut det her sånn. Og nå en ting jeg mangler, det er da en chestplate jeg mangler. Skal vi se her nå, kan jeg komme over hvis jeg nå går opp hit og hopper der? Nei, det kan jeg ikke. Jeg tror faktisk jeg må gå borti som jeg går ut. Ok, det var litt kjipt da. Da tar det enda lenger de. Ok, skal vi kjøre nå? Ta bare den som jeg er ved. Ok, nei, jeg vil ikke fighte han. Jeg vil ikke fighte han. Oi. Han der tror jeg blod og alvor i. Tror jeg. Han der vil tydeligvis ta med han. Han kjøter i hvert fall en pil på meg. Så det, ja. Ja, ok. Ok, han kjøter en pirat med han, ja. Mhm. Alright, da tror jeg nå begynner å bli litt blodalmer her. Da tror jeg begynner å bli veldig blodalmer. Så nå har jeg veldig lyst på en bedre chestplate enn gull i alle fall. Nå har jeg også veldig lyst på en... Skal vi se, sånn, der. Skal vi se nå, tar han meg eller tar han... Tar han hva da? Vi hopper ned her. Åja, oh, ok, han skriver i chatten her at Noravind hacks. Og så skriver han Noravind i skills. Ok, teamet dem eller sånn der. Hvorfor skriver han hacks? Ok, ja. Ok, Noravind hacker, tydeligvis. Noravind bruker hacks. Nice. Han en aimbot og hele pakka der. Skal vi se, kan jeg åpne den kiste her? Tydeligvis ikke. Den her da, den kan jeg åpne. Ok, oi. Åh. Oh. Jesus. Ah, Jesus, ok, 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 ok. Jeg vet i alle fall at det er en tire 2 bak, eller på bak den brua her. Så her skal jeg. Skal vi se, det er ingen som vet til meg. Det er supert. Og her har vært noen. Men, åh, oh, her er en bedre chestplate til meg også. Tusen takk til han som har lagt ned den. Shout out til han. Shout out til han som har lagt den chestplaten der. Shout out. Ok, skal vi se da. Nei, det er ikke tid for å fix noe. Nei, fix, ja, fisk. Vi skal, vi må gå og hacke litt mer, må vi gjøre. Vi må gå og hacke litt mer. Ta han der, SMX Relsel. Eller sånn, vi må ta han. Han hacker, vet du. Nei, jeg smekker, men jeg kødda. Det er jeg smekker ikke han. Ok. Nei, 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 det er døden da. Det står i chatten. Det står i chatten, han hacker han, vet du. Nei, det var jeg smekker. Tulla. Nå er jeg litt forvirret her. Da springer jeg opp her i stedet for deg. Ta lunsjpaden. Ja, det gjør du. Rett til andre folk. Ok, det var to andre i hvert fall. Oi, han legger, shit, han legger han. Au, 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 au. Oi, au. Oi, nå er han lav, nå er han lav. Tror jeg i hvert fall. Jeg vet ikke, jeg vet ikke, jeg vet ikke. Åh, steke. Steke, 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 steke. Hellige, hellige, åtten tott. Ikke skyt meg. Ikke skyt meg. Skal vi se, kjemmer han, kjemmer han. Oi, shit! Shit, shit, shit! Åh, så det går ikke lenger, den går ikke lenger, den går ikke lenger! Åh, Jesus, han følte meg lenge! Åh, herregud, jeg trodde... Åh, herregud! Åh, herregud, jeg trodde... Åh, Jesus! Jeg trodde han var så kjempelav, jeg ikke kunne ta med lenger, for jeg vet ikke hvor mange jeg tok den her, men det er sin time min, jeg tok den en del ganger i hvert fall. Men han hadde tydeligvis masse liv i han, tydeligvis. Hvor mye liv i han hadde egentlig? Står det? Skal vi se, death recap. Took 0.1 damage. Ok. Oi, shit. From 0 to 1 heart.
2-0 health. Har den ingen health igjen, eller? Ah, jeg vet ikke, jeg skjønte ikke så veldig mye den death recapen der, rett og slett. Jo, ikke det. Men noensinne, selv om vi ikke får så veldig bra game i dag, så må jeg si tusen hjertetak for å stå på episoden her. Det har vært superartig å spille med Swag Games. Jeg håper virkelig at du liker å spille Swag Games, selv om jeg er elendig, men vær snill, bli med en sjanse. Jeg klarer det en eller annen gang, vær snill. Så da må jeg si tusen hjertetak for å stå på videoen igjen. Du får ikke en tommel opp, du får kommentere, så får du abonner, så får du ha en riktig god dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ha det bra.